Hallo alle sammen. Da skal jeg vise dere hvordan dere bytter navn på Steam. Ja, det er skikkelig enkelt. Først går du inn på Steam. Oi, her. Butikk, ja. Ok, da har vi begynt. Skal vi... Så trykker vi på Steam. Går ned til innstillinger. Trykker på venner. Og her kan du bytte navn. Ok. Og hva var det jeg gjort? Jeg trykker på endre. Går inn på innstillingene. Så. Trykker på endre for noe hit. Ok. Japp. Jeg er virkelig besøk. Ok, du kan også gå inn her. Så da trykker du bare på navnet ditt. Og profil. Gå inn på profil. Og så her så trykker du på regler der. Nei, ikke profil. Og så vente. Så her har vi det. Så går jeg helt tilbake og skriver Alex. For det er det navnet mitt. Sånn. Så bytter jeg den. Så går jeg helt tilbake. Trykker på Team Fortress. Dun, dun, dun. I am the robot spy. Look at me. Look at my eye. It's blue. Kan du bare velge noe? Kan du velge på den? Jeg er litt forkjølet. Mac. I am the medic. Og der kan vi så et steg over. Jeg skal vise dere hvordan dere kommer på denne banen etter hvert. Trykker her. Og der er vi. Hvor kult var det der? Så det er sånn du bytter. Og i neste episode som kommer etter denne, da skal jeg vise dere hvordan dere kom på denne banen. Ikke kult! Unnskyld, bare skjøt henne litt. Hva er det? Dadi.